De siste åra har man sett ei voksende sunnhetsbølge. Men er trenden egentlig så sunn som den virker? Hanna Skaro er ei av de som har kasta seg på bølga. Den gjør jo at man spiser og trener mer. Men samtidig så gjør den at man spiser veldig sunt og trener veldig mye. Og det igjen er jo ikke sunt. Ifølge Ipsos MMI og Helsedirektoratet er det de unge som interesserer seg mest for kosthold. Dette er den populære fitnessbloggeren Jørgine Vastrand enig i. Jeg tror jenter i den alderen eller damer på en måte alltid på utkikk etter en ny greie å hive seg med på som skal gjøre det til den beste utgaven av deg sjøl. Sosiale medier er vel kanskje der man ser det mest. Det er superpopulært å legge ut en kjempesunn smoothie bowl med sånn chiafrø og kokosflak og hele denne pakken der. Bedriften The Juicery på Frogner selger bl.a. smoothie bowls med chiafrø og kokosflak. Vi blir med Hanna dit for å smake på en av bestselgerne. Hva syns du? Smaker syndig. Akai-bowlen koster 89 kroner. Hvorfor skal man bruke så mye penger på trendmat? The Juicery svarer. Det er et valg man velger selv. Man velger selv sin livsstil og hvordan man vil leve livet sitt. Jeg tror man kan spise vanlig mat og få samme effekten av det. Grønnsaker. Altså, det er ikke noe magic i de bollene. Det er bare frukt, grønnsaker og ja. Sunnhetsbølga domineres av kvinner og fitnessbloggere. For Jørgine er det viktig å skape sunne ideal. Det må være veldig bevisst på hva jeg legger ut og hvordan jeg legger det ut. For å at jeg ikke skal gå fra noe positivt til noe som øker press. Jeg følger jo veldig nøye med, men jeg prøver ikke å la meg påvirke så mye, da. Selv om jeg sikkert gjør det.